Ok, Ulf. Er du klar? Kom igjen nå. Altså, her har jeg to skjorter, ikke sant? Den ene er vasket i snøhvitt, og den andre er vasket i et annet ledende vaskepulver. Ok, nå spør jeg deg. Hvilken av disse skjortene her er hvitest? Den som er vasket i snøhvitt. Ja, men hvilken av dem er det, tror du? Ja, det vet jo ikke jeg. Det er du som har vasket dem. Nei, men faff, skjønner du ingenting da? Jeg spør deg nå. Jeg spør deg, ikke sant? Hvilken av disse to skjortene her syns du er hvitest? Den. Nei! Den andre, da. Den. Den? Ja. Bestem deg nå, da. Det er samme for meg. Hva faen, samme for deg? Det er jo ikke det samme for meg! Det nytter jo ikke å spørre deg om noe som helst! Du bare blir tull og vås! Kan du ikke ta dette litt alvorlig, da? Jeg prøver å få et svar på dette her! Og så blir det bare rota. Bare tull med deg! Vet du hva som er feil med deg? Vet du hva du er? Du er forutinntatt! Det er det du er, vet du! Hva, det er helt jævlig! Du er stopp full av fordommer, Ulf! Det er helt forferdelig å høre på deg! Det er sånne mennesker som deg som gjør at det blir krig i verden, vet du. Det skal du bare være klar over. Det er så jævlig, jeg får ikke noe hjelp av deg! Vet du hva? Jeg har stått her i hele dag og vasket disse to skjortene her! En etter, så skal jeg spørre deg. Er det den eller den? Nei, det er den! Er det den? Ok. Det er greit nå. Du må ikke ta sånn. Nei, du må jo ikke ta sånn på vei. Det var ikke sånn ment. Ok. Kaffe?